Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Jegerpodden. Vi fortsatt I Trøndelagen, Jon Ingevik, og har hatt en uke fylt av hundtrening. Ja, hundtrening og sett litt på diverse produkter og fôr og litt og kort. Vi har hatt besøk av to stykker fra VIP, dogvær og dyrefôr. Og det må jeg si har vært særst trivelig å bli kjent med dem, og så har det vært hjertelig lærerikt. Yes. Vi må komme litt tilbake til det, vi må bare gi folk en følelse av hva dagens episode handler om først. Ja, det kan vi gjøre. Det jo en prat vi hadde med en kar som vi var kjent med, eller I hvert fall pratet med, når vi hadde livesending I livestream fra NM Jaktfjell på Tynset, yep. I starten på første valg, 1. mai, som man kunne kalle det. Det før starten av mai, ja. Der Tore Harry Halvorsen ble Norgesmester. Og da kjente vi at det jo en kar vi skulle ha fått prate litt mer med, men vi rakk I seiersintervjuene. Ja, og det var jo mye... Det jo en prestasjon av han å bli enda mest I jaktfelt, men vi vet at han har drevet mye med skjøting før. Han jo nordisk, eller enda mest I nordisk jaktskjøting. Mm. Og så ikke minst så han jo kjent som selger at han jo hardt inne I jaktbransjen på jakt og friluft I Arendal. Yes. Og så han jo en litt oversnitt ivrig jeger, tror jeg. Ja. Sånn at det ligger jo rett for en god podcast, det har det. Så vi plutselig hadde veien forbi Arendal, så spurte vi om ikke han kunne slå en prat med oss, og det fikk vi jo både omvisning på jakt og friluft, og fikk prate litt jakt og skjøting med Tore Harry, så det tror jeg kan være fint nå, fin både tips og triks å ta med seg for den som har lyst til å kanskje skjøtte en ekstra skudd på skyttebanen I år, og kanskje litt motivasjon for å ut og skjøtte. Jeg vet ikke om noen I redaksjonen føler på behov for litt skyttemotivasjon. Jo, skyttemotivasjon for å ut og skjøtte, den er absolutt et sted. Det mer tid og prioritering som er problemet, men jeg vet at du har jo tatt inspirasjonen for å prate med Tore Harry, og har just gjort opp kikkerten på Max. Yes, nå skjøter jeg på Max og meg også. Ja. Det som Tore Harry forbilde har gjort det nå. Så nei, jeg har vært skutt en runde og ferdig med oppskjøtinga I hvert fall. Ja. Litt ferdig med skjøtinga før sesongen, men I hvert fall oppskjøtinga en boks. Mm. Så det noe... Det jo godt å få unna I rett tid. Ja, hører du se. Så det. Så vi får inn på at vi har hatt besøk fra sør med dyrefôr og vippe dogvær. Det kommer det en god del kløpp på forskjellig ut, sikkert både på YouTube og sosiale medier og litt sånn, som litt forklaring til produkter og hvordan du bruker det. Og vi har fått et god opplæring I tilpassing av sæla og så videre og så videre. Det jo en hel verden. Det en hel verden, og da må jeg si at vi setter jo, blant annet så setter vi jo dine tre jenter I Spanien I lag med tre høske, ja, og kjørte vogn. Det var tøft. Du var ikke så høy I hatten før vi startet på der. Nei, jeg var ikke, jeg så jo for meg at det her, mine skulle fyre opp de tre fremvandt, og at de som kom bak og ville holde noe på dem. Ja. Men høskene, de var jo seg faen I dem, de ville jo bare springe fremover. Ja, de har nesten vendt fremover. Ja, og det gjorde jo jenta nå, for så vidt, så det gikk jo veldig bra. Det var jo kjempeopplevelse. Jeg skjønner at det lett å dette den der hundekjører og bli hektet på det, og så skaffe seg flere hunder, for det I hvert fall for oss som vant til å kjøre med ATV og trene hunder, så I hvert fall umiddelbart har merket det at det jo godt at det stilt, yes. At du hører hundfotene tasse mot underlaget. Mm. Nei, det var kjempefint. Så, og vi har kommet det litt filmer, for det tviler jo på at det bare vi som er eneste landet som lurer på en del ting med hvordan her da skal sette på hund og hvordan du kan bruke forskjellige særligheter, forskjellige trening og så videre. Sånn at vi har nå fått svar på mange av spørsmålene våre, så forhåpentligvis så jo det og I tråd med de spørsmålene som du som hører på nå har hund og I opptrening til sesong og har. Bare det å sette på et herspann rett ved inn. Ja, det var jo visst av bare. Men det var jo 50-50 da. Ja. Så det klart at jeg gikk på en smell der, det noe
det var kommet som en sjokk på meg i hvert fall, ja. Det glemmes ikke med først, det. Nei da. Og så, det en sånn artig som kommer ut av det her, da. Det kommer som en parterepisode. Mm. Vi har jo snakket litt hundtrening og sånt i det pratet vårt før, og med mye gjester, som sagt, da, men det er litt mer dypgående parterepisode i lag med Simen hos Dyrefor og VIP Dogwear, der vi går gjennom forskjellig trening, metodikk og mengde og fôring og utstyr og restitusjon og for de som virkelig har lyst til å lære mer, så blir det en sterk anbefaling når den kommer ut da. Mm. Ja, det er bra. Men vi skal ikke sette og surre aldri så mye før vi slipper til Arendal og store sønn. Vi må, men jeg tenkte jeg kunne nevne at det dukker jo stadig opp live shows for Jegerpodden. Mm. Ta en liten recap på det for den som hører på, sånn at du kan spise ørene ekstra hvis du hører at det er et stedsnavn du kjenner umiddelbar nærhet til, så i hvert fall vet du at du må begynne å følge med om når billetter ligger allerede ut og nå kommer. Mm. Vi skal ha noe i juli, skal vi ha i Lierne. Sist helga i juli. Mm, og det blir under jakt- og fiskedagene. Fredagen der så blir det på Løten. Det ligger billetterne ut. Det blir helga etter der, så er det først på fredagen på Sjøløren. Mm. 18. august, igjen på rett. Og så 19. på Råda. Yes. Og så er det ute i september, så blir det helg med først Lysesund på fredagen, og så Snillfjorden på lørdagen. Mm. Og før Jegerpodden har legget mer i min aktiviteten, når helgen starter, så blir det 23. september på hjemmebane i Rørvik. Da. Så da er det i hvert fall i... Ja, vi jo helt ned på Østlandet, men ellers i Midt-Norge så er det noe god dekning før jakta starter ved fullt her da. Ja, både helt imot, imot svenskgrensa i Lierne og helt imot havgapet. Yes, det er bra. Så da kan du gjerne ta turen hvis du har tid og lyst og anledning. Yes. Så da tror jeg vi bare setter over til Tore Harje, ja, og så blir med han på jakt, skal jeg si. På Sørlandet. Yes. Da vil jeg glede meg å ønske Tore Harry Halvorsen hjertelig velkommen til Jegerpodden. Tusen takk. Yes. Veldig hyggelig. Ja, vi får det for tidlig å se inn, ja. Jeg tror, ja, vi får se. Tore Harry, jeg tror du er en både kjent stemme og et kjent navn for mange som er både ivrig på skyting, jakt og jaktutstyr, da, så vi skal komme tilbake til det aller meste her, men først for dem som eventuelt ikke kjenner, så kan du fortelle og se noen ord om deg selv først. Ja, Tore Harry Halvorsen, ja. Jeg ble 29 år i år. Jobber på jakt og friluft. Du blir faktisk 29, eller det er sånn som oss som bor? Ja, så det er ekte 29. Snart 30. Ja, ekte 29, ja. Nei, jeg blir 29, ja. Jeg har jakta hele livet, og jobber på jakt og friluft så lenge jeg kan huske. Så det er liksom det ånder å leve for. Ja, så du har liksom begynt første jobben din var jakt og friluft, så hvor er det veien, liksom? Jeg begynte faktisk som snekker, rart nok, og det... Det var ikke noe for meg. Nei. Så da begynte jeg å jobbe i helgene på jakt og friluft. Ja. Og etterpå så ble jeg bare her. Ja. Så jeg har ikke tøft. Fått meg vekk etterpå. Nei, men du har jo gjort det godt, det vet du jo. Men du synes du har jakta hele livet. Vokst opp med jakta? Ja, vokst opp. Ja. Alle vi har hatt bikker, så bikkegården er fulle. Ja. Hjemme, det har de alltid vært. Ja. Og vi blir jo dratt med, for vi var bittesmå, og skyting og jakt og... Spesielt harejakt da, ja, vi var mindre. Det som var det store liksom, i familien. Det har vært det store hele livet egentlig. Nå er ikke det blitt litt store harejegger da med, men... Skjøp meg, du er litt for rastløs og litt for utålmodig det. De viser meg ikke meg med lenger, for at de skal gjerne se haren 100 ganger først, og jeg skyter meg en gang. Det blir at de ikke tar meg med. Hva har det som var første viltet du felt selv? Ja, faktisk. Husker du det? Veldig godt. Ja. Jeg husker ikke hvor gammel jeg var, men da sto jeg med... Det ligger faktisk en film av den plass på nettet, ja. Og da sto jeg med en siligo. Ikke så kjempekraftig på trodde den gangen. Og haren var kritt hvit på, fantastisk sløføre. Ja. Og selvfølgelig dro jeg begge avtrekkene på en gang. Så, du kan jo selv tenke deg som det gikk, det var... Jeg tenkte jo ikke på den haren, det var liksom bare skuldra. Ja, gruva for rekke jo. Ja, fint, ja. Nei, det... Men han fikk det, det gikk bra for faren. Jeg fikk den. Ja. Så du, hvis jeg ser på filmen, så står jeg, oh. Det var liksom det verste. Nei, det var gøy. Det var første vilt, ja. Så var rådet nummer to. Ja, tøft. Du sa dere at hundgården er fullt. Hva er det du tok fint? Hva har dere for hundene i dag? Per i dag så har vi tre halvnesøvere. Den ene er jo veldig gammel nå. To unge bikker.
tre drevere, nei to drevere, sorry. Ja. En elgbikkje og en terrier. Ja. Jamtun. Så da har du jo litt forskjellig å velge når du går ut da. Den hi-hunden blir jo ikke brukt til hi da. Nei. Den, det var meint til det, men hun hjemme ville seg ikke det. Nei. Så, det ble ikke fått seg kosebikkje om jeg ville eller ikke. Ja, ja. Ja, jeg skjønner jo det. Det er jo, det er jo så sitter det litt skummelt å slappe den ned i hiet. Ja, fint. Det er jo ikke det en har lyst til. Du ser jo når du snakker med folk så kommer de ut. Og det beste som skjer er en gravling ja. Ja, ja. Men de gir seg jo ikke. Nei, jeg er mye. Vi er ikke redd for noen ting. Nei, absolutt ikke. Nei, vi må snakke litt mer både drever og haldenstøver etter hvert. For det ja, for haldenstøver er jo ikke riktig hver dag vi har med oss gjester som har førsteårens erfaring med det. Nei, det er ikke. Så må vi få til. Men hvordan ser jaktåret ut da? I år? Ja, liksom, hva prioriterer du liksom, i løpet av et jakt? Jeg vet jo at du er oversnittet ivrig. Elgjakt er første prioritert. Ja. Den, den ferieuka den setter jeg på det første øyre i løpet av året. Mm. Blir, og får jeg ikke den, så blir jeg jo sur. Ja. Nei, jeg får alltid vilja, så regel på den da. Ja. Men da er den hele uke, første uka, og så, så blir det hver helg fremover med elgjakt. Mm. Ja. Det, er, ja, det er det gøyeste jeg gjør. Ja. Og når ikke det er flere elger på kvoter, så er det rådyr resten av høsten. Ja. Og hjort er jo bare en bonus, egentlig. Ja. Ja, for du har litt hjort der. Ja, det kommer mer og mer. Ja. Jeg kjørte jo 5 hjort her i fjor. Ja. Ja. Og ingen året før eller nei. Før det igjen, så det, det har tatt seg veldig opp da. Ja. Men hva er det med elgjorten som gjør det? Er det liksom en hundekar du også? Jeg er hundekar, så jeg er ikke så glad i å... Hjorten er jo mest jordjakt. Vi har jo ikke så mye jord hjemme da, men jeg har gått i heia og i hogslad og sånn. Ja. Og det er jo mest sittig å vente. Ja. Og det er ikke det gøyeste jakt jeg vet, nei. For å si det sånn. Helst er det en god los. Men det, det som er med er jo ikke akkurat bikkene jager ikke som er gjort. Nei. Nei, det er klart de har kanskje ikke tatt så mye muligheter til deg. Eller? Nei, ikke sant? Så de vet ikke helt hva den lukten er. Nei. Så de er som regel en kilometer eller to, og veldig skeptiske. Ja. Og da så, nok, så legger de av. Ja. Eller hvis de kommer på en delingsbord eller rådyr, så bytter de jo. Ja. Dreveren jager jo litt hjorter, men ikke helst rådyr. Ja. De bytter heller til det, eller hare. Ja. Rådyr finnes det godt om nede nedover ja, støkene her. Vilt. Ja. Det er ikke noe... Det spruter, for å si det sånn. Det er masse. Men prioriterer du bokjakt, eller? Nei. Nei, det er ikke, ikke noe fanere enn bokjakt. Jeg jakter litt da, men det er bare sånn som på. Vi har et terreng med jobben, og der, er det jo, der har vi bokjakt. Ja. Så kan vi jakte bikk etter hvert, men der er det bokjakt som betyr noe. Mm. Og da tar jeg meg en tur. Ja. Men det er ikke noe... Det er ikke noe sånn stort møst. Jeg er jo på Elverum hvert år, så jeg får være fra Bjerredane. Nei, sånn. Nei. Nei, det er et kjent, kjent utfordring for dem som er i jaktbransjen, eget. Vi skulle bytte den datoren. Man har holdt på den i 50 år, så jeg tror det er ikke noe sett lang tid. Det er jo samme som dyrskuen da, som var første helgen i småviltjakt da. Det er jo helt sånn. Vanskelig å få til. Ja, nå er ikke det problemet da. Nei, da har jeg gjennom helgen å gå på. Det er jo et våpenskap, bruker vi alltid å høre spørre om innholdet på. Akkurat jeg er litt spent på når det kommer til deg, Torari, for du har jo tilgang på mye... Det er ikke så mye våpen du ikke har testet? Nei, jeg har hatt det meste. Jeg har jo sikkert en kortstokk jeg enda. Ja, ja det, det blir mye. Jeg har, per nå så er det mest blaser i skabet. Ja. Så har jeg jo veldig mye skjuls og lasten, ja. For det bruker jeg konkurransene. Ja. Jeg har 4 skjulser, 2 blasere. Og så er det jo, jeg har jo et Liberty-skab. Ja. Et av 3 skab. Ja. Så jeg har fulgt opp alle sammen. Og det er jo mye gammelt, med arver og sånne ting som ikke er noe å ha egentlig. Men, som er bare affeksjonsverdien liksom ja. Ja, og så er det en drilling så, som er ja. Jeg bruker mest riflet til alt ja. Men det er ikke bestanden, du har ikke jakta med blaser siden du var 16? Nei, det begynte med en 22 Hornet anskyts ja. Så det begynte med sånn en ja, med sånn, hva heter det da? Med forskjeft, ikke vel? Heilstokk ja, heilstokk, ja. Mm. Uten lydempe selvfølgelig ja. Og det var det jeg skjøtte det første viltet med Beva mest da, faktisk ja. Når jeg snoket på Facebooken din der, så jeg noen gamle bilder av felgejakt. Det så ut som det var et dobbeltriffe, eller? Kan jeg stemme? På elgejakt? Ja, det var sånn knakkvåpen der lå på en elg. Ja, første ja. Elgene skjøt var med kombi. Ja, kombi var det. Ja. Med rødpunkt og... Ja, ja, ja. Det var litt en historie. Ja, for? Ja, det er jo lokalt her da, på Rykkene. Så var det på... Det var første... Eller var... opplæringsjakt ja. Så jeg satt meg inn da ja. Og han som jeg satt med er jo litt, ja, litt oversnittet interessert han er, så han ja. Skyter jo veldig mye. Og jeg satt og siktet på den elgen som kom, og han sa skyt fremste. Og det var den 4-taggen. Og jeg satt med rødt punktet på 110 meter eller til hva det var for noe ja. Og, og jeg skjøt. Og det første du så var jo godt treff ja.
Men så han sa han så la ikke merke til det, men jeg visste at jeg hadde lært at det var sånn det skulle se ut. Ja. Ja. Og han skjøt og skjøt og skjøt, og han fått det bak meg. Til slutt så lagde han seg det, og jeg var henne, og jeg skulle selvfølgelig ha trofé. Ja. Men så sa han du måtte ha avlivningsskudd for å lage oss preller på jorda, og gikk av henne i hodet, dvang, og tok det siste. Og så nå, du kan tenke deg hvordan det hodet så ut, for jeg leverte jo det til utstoppål. Ja, ja. Ja, for det var haggersmeil som var igjen, eller? Så jeg fikk tilbake en skalle som var delt i ganske mange bidder. Men jeg husker det jo veldig godt, da. Ja, ja. Og så var det liksom, knekke den her kombin og prøve å få skutt igjen, men det var ikke. Nei, nei, nei. Og når du ikke har R-patrol. Nei, det var tre nei, så må du dra ut, kunne jo dra ut med tilleggene, ja. Det var ikke jo aldri. Nei. Han hadde jo tømt magasinet for å ha tenkt på et lag på nytt. Men det første skuddet satt jo sikkert der det skulle, ja. Ja, det satt bra. Ja. Følte jeg selv, og det gjorde det jo, ja. Men det er jo skuddene til gangen inn, da. Det var mye rundt forbi. Det første skuddet som teller. Ja, men det er faen, det er fascinerende så ofte vi hører om det, altså den type historier med enten at det er folk som er med på opplæringsjakt, eller at det er noen som er med sønner eller datter, og setter på post liksom i lag, som får akkurat de opplevelser her, at den som er fersk skjøter første skuddet, som er sentrumstiden liksom, men så er det den som setter på siden, så redder for at jeg her ikke skal bli greit, og bare tømmer magasinet etter da, så blir bære ut selvsagt. Ja, det er bedre å la det være nesten. Ja, men det er jo en sånn frykt for at den som frykt for at den som er ute for første gangen skal få en dårlig opplevelse, sånn at du vil være med ja, at det skal gå bra. Ja, få den ned, ja. Det er viktig å få den ned, da. Jo, jo, selvsagt. Jeg må jo begrense det litt. Ja, det er jo kult. Nei, men da er det ganske velfylt våpenskap, da, skjønner jeg. Hva var det som, når du begynte på det her konkurranseskjøtinga, hvordan var det liksom å være med hele veien det jo? Ja, det var egentlig, jeg har egentlig ingen i familien som har skytt konkurranse tidligere. Nei. Så det var egentlig bestefar som dro meg med. Okay. Han hadde skytt mye på, han var jo seilmann, eller ute i båt før, så han var ute og lærte, han tok meg med på alt sånne ting. Ja. Han var veldig liten, figurjakt og jaktfølstevn egentlig. Ja. Og etterpå det så var jeg egentlig bare bitt av basillen da. Av konkurrering, eller? Ja. Så har jeg alltid liksom, jeg får ikke nerver. Jeg kan få nerver innledende, men ikke... Ikke når det begynner å virke igjen? Det er jo ikke så dårlig egenskap. Nei, men det er jo liksom dumt å skyte seg vekk på inne, da. Men, det kan jo... Ja, så det litt sånn du føler at det sånn enten eller? Hvis du først gjør det, hvis du går bra innledende, så du skummel, men det kan... Hvis du ryker, så ryker du innledende. Ja. Ja. Som regel, da. Ja, ikke sånn, jeg skal ikke si at det blir noen spørsmål, men... Nei, jeg skjønner det. Skyter jeg i hvert fall ikke, som regel ikke dårlig, da. Nei. Jeg får ikke noe sånn... Hvis du blir nervøs, så kan du jo gjøre veldig mye rart. Ja. Åh! Jeg var borte i det, for å si det. Ja. Men finalen roer meg med ned, det er helt merkelig. Ja. Da har du... Det er jaktfeltet liksom du startet mest med liksom, å konkurrere, ja? Ja, figurjakt egentlig. Okay. Jeg haglet. Ja. Det var liksom det første. Og så gikk det over til jaktfelt. Da var det med den her 22-hånetten. Ja. Har du aldri vært noe DDR, sånn DFS eller landskyttestevne? Aldri. Nei. Bare jaktskyting? Jeg har tenkt at det har vært gøy det jo da. Ja. For det dekker de jo veldig på TV og sånne ting. Ja, det var det fokus på. Ja, sånn som jaktfeltet nå, det er nesten 900 påmeldte. Ja. Det er ikke det som... Ja, det er merkelig at det ikke er mer fokus. De kan ikke ta tak i det, sånn som NRK og sånne ting. Ja, helt klart. Men de vil ikke fronte skyting. Nei, også, det, så er liksom, det er vel det jeg selv virker som at det er også skiskyting og stort på TV, liksom, så det er jo ikke at man er redd for skyting, sånn, men det er jaktgreien det, som virker som at det er litt sånn sperre. Jeg tror at jeg hadde hatt et stor gruppe til å se på, da, hvis de hadde gjort det. Ja. Så det er veldig rart ikke de har tenkt på det. Det er jo flere jegere, det er flere som skyter i jaktsammenheng, ikke i jaktsammenheng sånn totalt sett. Mm. Ja, så markedet burde være større, sånn sett. Ja, det er helt merkelig. Ja. Når du ser når det kommer et naturprogram på TV, så er jo folk helt gale å se det, bare jo. Ja. Nei, det er merkelig, jeg er helt enig med. At ikke... Men hva, hvis vi... Du har jo gjort det, vi skal snakke litt mer om jaktfeltet, men du har også gjort det meget skarpt i nordisk jaktskyting. Det er jo det som er liksom her, når vi begynte å skyte det, sikkert det er jo 7-8 år tilbake. Mm. Det var jo det som var det store. Ja. Da får du konkurrert i alle greier da. Ja, for den som ikke kjenner nordisk, da, hva er grenene? Nei, da skyter du 25 skudd på trapp. Mhm. Og så skyter du en kompakt eller lærersti. Ok. 25 skudd. Kompakt eller lærersti? Ja, du kan velge egentlig. Ja. Og så er det jo en lærer du er verdt 4 poeng. På både trappen og på kompakten? Ja, det er samme. Ja. Og så er det jo, rifflet er jo rådebukker. 5 ligg, 3 sitt og 2 stå. Ok, på 100? Ja. Og der er jo 10, ja, den er kanskje 10 centimeter. Mm. Den er ikke så stor. Og så er det jo løpende elg. Ja. Og da er jo den jo tidelt. Ja. Så er det 10 skudd.
to løpserier da, og fem av hver. Så det totalt maks 400 poeng. Ja. Det klart, det jo små marginer. Ja. Og der det, hva kan man bruke å ligge på der da, for å hevde seg i toppen? De siste årene har det vært rundt 370, eller alltid fra 370 til 380. Ja, satan. Det bra nivå da, ja. Nei, jeg vant i 2017, så vant jeg på 386. Fy faen. Så det jo, da har du ikke mistet mye. Nei, det har du mistet mye. Hvor du mistet poengene da? Løpeelgen. Jeg fikk 89 på løpeelgen, og 97 på bukken. Så jeg mistet det kun på... Lærde og mistet du ingen lærde også. Du har egentlig ikke råd til å miste lærde også. Nei, derfor var det fire poeng, så rykte det fort på, ja. Mm. Mm. Og elgen er... Jeg kaller det nesten lotto, men når det er tider, indre tider, så er det om det får 20 år eller 10 år, det er ikke... Du må prøve å trekke det av. Ja. Og så er det veldig forskjell på å løpe en elg rundt forbi på alle baner i Norge. Ja, ja. Ja. Jeg har også opplevelse av å skyte på ham, det på at det forskjellig. Mm. Ja. Hvorfor det? Hastigheten på elgene rundt forbi. Ja. Mm. Og så hvis du har tilpasset deg med en ammunisjon, så er det gjerne ikke den passer til den elgen der. Nei. Til det hele, akkurat det er helt merkelig. Ja. Jeg har forklart at det, altså 0,3 km i timen forskjell på 100 meter, det utgjør litt regn. Ja, altså det blir små marginer, liksom som når du har, hvis du har x antall 100 eller 1000 skudd på en bane med fast hastighet, så er det klart at det er det muskelen min har lært seg. Ja, ja. Og vi har jo folk med oss på de skytingene som står og teller elgen, måler. Ja. Og en pistol, veldig nøyde, så de lader forskjellige patroner for å teste det, hva som går midt i. Ja, men det er sånn det er jo. Noen som går virkelig inn i det, ja. Ja, og klart marginene er små, så kan jo, det kan jo være litt å hente. Ja, ikke vel, det er jo sånn til 20 og til 10 år, ikke vel, så er det jo små marginer. Og der må, elgen er jo der poenget må hentes. Ja. Boken er det bare prøve å unngå bom, så er det greit. Det er jo 8, 9, 10, ellers er det bom. Ja. Og får du en bom der, så er det jo... Da er du ute. 10 poeng, det er kjedelig da. Ja. Ja, da ja, du er ute da, for du skyr ikke 90 på elgen så ofte, altså. Nei. Nei, det er faen 90 på elgen, ja. Det skjønner jeg at det... Men så, det som, men det liksom, så det er det som fortsatt er liksom det favorittgrenet, eller favorittgrenet, ja. Men da har du vært jaktfelt de siste to årene som har satt seg på, da. Ja. Det er lønt seg, det, ja. Ja, det er lønt seg, det, ja. Du setter deg som nybakt Norgesmester. Ja, jeg kan ikke klage på det. Nei. Nei, det er sykt gøy. Så jeg er med på det her 6 timer, ja. Og det er jo det som, da blir du litt dratt opp av senga og alt på seg, for at du må være med på selv nå. Ja. Og nordisken er det jo ikke noen krav til noen. Nei. Så det blir jo ofte ikke prioritert. Ja. Det er litt kjedelig da, for det er jo den gøyeste skjøytformen. Ja, ja. Altså må prioritere litt annerledes. Mm. Men så koster det mye skal du holde på med det da. Ja. Nordisken krever jo mye trening, ja. Og både hagle og rifle. Mm. Og løpelgen er ikke sånn, du kan ikke bare gå og skyte den. Nei. Du må ha mye skudd i kroppen. Sviggen, vet du, er så viktig. Ja. Men vi hadde jo et lenger prat og litt intervju på når vi var på livestreamen på NMN. Da ble jeg så raskt, for da på det finnelogget, når du skal ut når du skal ut på Hjerpe, der treffområdet var... 6-7 sant eller noe? Det var veldig lite. Ja, fint. Og da stod du der da med å ha den på, har på 30 ganger forstørring på sikkerheten. Mhm. På løpehelgen, hva... Nei, jeg sitter på 30 da, eller 35. Men blir du nervøs på helgen, så går jeg ofte ned på 25 da. Ja. Men det er jo mye greier. Ja, men de som vinner, sånn som Holmbro og de beste, det er mye forstørrelse. Ja. Det er jo klart at hvis du kommer inn i den røde, eller vet ikke om de går på øye eller øye den røde, men hvis du først er i nærheten, så er det jo så bare greit. Ja. Og på NM i helg, så er jo blinken veldig mye større enn på nordisken, for å si det sånn. Ja, ja. Det har du jo mye mer å gå på, ja. For det har du i innefemmeren, og så ytterfemmeren. Ja. Så det har du en mye, mye større treffpunkt. Ja. Så hvis du er i nærheten, andre eller øye, så er det jo midt i. Ja. Så jeg tror det er viktig å ikke bli for nøye. Ja. Men på New Nordicsen så må du være nøye. Ja. Så det er liksom... Men for meg som er liksom amatør på skjøtting, da, så blir jeg jo stresset av at jeg føler at det er så ustabilt når du mer zoom du har, dess mer liksom rører seg i kikkerten. Jo, men det ser jeg på jaktfeltene. Før så skjøyte jeg jo med maks 12. Ja. Jeg skjøyte som jeger i jaktfelt, og jeg lagde jo på rundt 144 poeng. Ja. Og så bytte jeg til mer forstørrelse. Mm. Og det du ser i kikkerten nå, det ser ille ut. Men når du... Ikke, ja, hvis du har det dårlig skudd. Det ser ille ut for deg også på 25-30 ganger forstørrelse. Ja, ja. Og... på innledende nå på løypa, ja. Så på vildsvinet, så var jo... Da kjente jeg det jo, ja. For jeg har jo ikke skytt, jeg har jo skytt 150 noen ganger, men aldri på et NM, ikke i nærheten heller. 46 har vært det beste jeg hadde før. Ja. Og så jeg tenkte det når jeg fikk den stående inn, så tenkte jeg, dette går veien, tenkte jeg. Ja. Men da jeg kom til siste holdet,
Det var langholdet det. Ja, 200 meter. Og det var ikke, det er ikke ofte den så liten den innblinken på 200 på innledende. Nei. Og så hadde jeg fem prøveskudd. Og det var jo helt forferdelig. Ja. Det var jo, det var ikke noen som var sammen. Det var jo alle, alle veier. Ja. Så Thomas Hemstad sendte en melding til meg. Hva driver du med? Imens jeg skjøyte, og jeg fikk ikke den da for etterpå. Det er hyggelig. Ja, det er veldig hyggelig, ja. Og så fikk jeg liksom, jeg så på skiva, hva hadde gjort? Jeg tenkte, jeg kan ikke stille på dette. Nei. For meningen av prøveskudd er jo å sjekke om det er vind eller et eller annet. For jeg skyter jo med 6,5 grams kule, lett kule. Ja. Nei, så jeg kan ikke stille på dette, jeg må bare skyte. Ja. Og så, men det er helt merkelig, jeg gjør sånn jeg roer meg ned når det faktisk gjelder da. Ja. Og det ser jeg bare når jeg trener hjemme. Hvis jeg og en kompis en gang reiser opp og trener på banen, det er ikke noe som er hver gang. Ja. Men de er ikke nærheten en konkurranse. Nei. For det, det er det fokuset, jeg vet ikke hvorfor. Nei, så kommer de liksom i zonen, ja. Ja, det merker at det sånn. Men det jo sånn, altså, uten samling for øvrig, men det, jeg føler jo at min jakke jo sånn, når jeg på jakt, så det jo slik hvor uveldig på jakt jeg hadde, ikke jeg ser sånn, men med rifla på jakt, så føler jeg meg veldig, veldig trygg. Ja. Og det som det, men jeg klarer ikke å gjenskape den følelsen på trening og på banen. Liksom. Jeg skjønner jo at det er bedre å trene enn ikke trene, altså bra å skyte, men jeg klarer liksom ikke å få den der, jeg kommer ikke i den zonen da. Det er liksom ting føles som det står i ro rundt deg, og du bare kan, du kan plassere skuddet akkurat der du vil. Så det er nok noe. Nei, en har jo en spenning i kroppen. Ja. Så den slår ut litt forskjellig til folk. Mm. Ja, så tror jeg, jeg synes det kom et hjerte på banen, eller Tor Arjen snakket deg på Tynsetter, og det var, det gjør vi ikke å, ja, sånn som for min gjeld, for han får jo enormt konkurransenerver. og det gjør ikke meg for meg å stå alene da, på en bane og stå og trene. Da må jeg jo føre konkurranse og trene og trene og trene, hvis det er det jeg ønsker å bli bedre på. Mm. Ja, det hjelper jo ikke å stå på en bane alene. Nei, nei, nei. Det gjelder jo ingenting. Du må jo bare møte opp og kjenne på presset, ja. Så lenge du vet at riflet det går, så er det jo greit. Det er bare du som heldig som er problemet, ja. Ja. Det er som jeg er den som holder til børsa som er problemet. Ja, visst er det det. Men så er det jo mye ting ikke folk vet da. Hvis du finner på banen. Jeg gjorde det på NM i fjor faktisk. Da fant jeg meg en stilling som var vanvittig god. Og så hadde jeg helt fjellstøt. Skjøt 5-5. Og så hadde jeg 12 kilo eller noe. Det var sånn, det kan ligge fra 5-0 altså. Ikke vel, for da tenkte jeg, hva er dette for noe? Men da testet jeg det da jeg kom hjem. Og da er det skytstillingen som gjorde treffoppvarning. Bare kyle. Så dro jeg liksom ned. Ja. Så det er mye som skiller inn da. Mm. Så du må prøve det, du må bare holde det som en pleier. Ja. Ikke begynne å, rekylopptaket betyr ja. Mye. Ja. Ja, det er alltid fra vinklene på armene og det blir, ja, alt egentlig. Ja. Men sånn som det er skytsporten nå, så ser du flere og flere ligger jo der. Ja, med lang arm. Med lang arm, ja, og det er jo ikke noe. Ja, det er jo som dødt anlegg. Ja. Og det var jo mange kommentarer på det på NM så. Ja. Jeg skjønner, jeg klarer jo ikke å si det sånn, men nei. Det er jo jeg er litt for glad i mat, vet du, så da. Men de som sier det sånn, de sier jo helt det krøkka. Ja. Jeg skjønner ikke at de klarer det. Nei. Men, ja. Nei, for det er jo sånn når du er på opplæring og skal lære deg å skyte, sånn, så er det, måte, det er jo noen utgangsposisjoner som du måtte bli rådgitt til, sånn, men det er jo et jævlig viktig poeng der å finne hva som funker for deg. Ja, ja. Om det skjer litt annerledes uten det som funker for naboen, så har det ikke noen betydning så lenge du føler deg komfortabel og det funker. Nei, så lenge det funker det du gjør. Mhm. Det tror jeg er litt så, ja, mange sliter litt med at de ikke helt tør så stol på seg selv, og det de selv funker for sin egen del. Ja, ja. At du blir litt for ivrig på å prøve å pushe i retning det du har sett noen andre som du kanskje ser opp til, eller som gjør det bedre enn jeg gjør, og så blir det kanskje bare gjør det vondt vær. Ja, jo. Men det er jo sånn. Mm. Hvis du tar litt om treninga sånn som ligger bak for din, eller, det virker jo som er veldig populært i skyttesporten å se at har du ikke skutt noen ting? Men det har blitt mer de siste årene altså. Jeg trente mye før. Ja, altså du har mye skudd i banken liksom, ja, ja. Bak deg. Hvis du tenker på det året som jeg ble norgesmester i nordisk, ja. Da levde jeg på banen, ja. Og da hadde jeg noe tid til det, ja. Det var liksom, da var du mye mer engasjert i banen. Hadde mye med banen å gjøre. Var det oppe 2-3 ganger i uka, ikke vel? Ja. Og da er det noe helt annet, ja. Vi stod jo, jeg og han kollegaen min nede, Emil Hurv. Han er jo en god juniorskytter. Og var den gangen han blitt litt mer voksen også. Men da stod vi på elgen og skjøt, jeg vet ikke hvor mange skudd vi skjøt, kanskje 150 skudd. Og vi hadde 1 eller 2 4-ere på løpeelgen, ikke sant? Jeg hadde aldri klart det nå. Nei. Men da stod vi der hver tirsdag, hver torsdag, og trente. Og han ble norgesmester i juni det året. Ja. Jeg gjorde ikke det, for å si sånn. Nei. Men
Ja, det trene er viktig, og du får gjerne, spesielt hagler, får du gjerne år etterpå, føler jeg. Hvis du trener mye et år, så sitter du gjerne neste år mye bedre. Ja. Og det mange som sier. Men ikke vel, nå jo prisene fire ganger så mye som det var den gangen. Ja, ja. På hagler i hvert fall. Ja, ja. Ja, det ikke bare for en junior å blæse gjennom 5000 skudd i år, liksom. Nei, nei, nei. Og ikke vel, når de... Hvis du tenker på hagleskyting da, de beste skyter er så du skyter 100-100 i helgen. Ja. Det er jo helt vilt. Ja. Men de som ligger på topp, de blir gjerne sponset. Ja. Og det om de er, jeg vet ikke hvor gamle de er, men ikke vel, det er ikke junior som blir sponset ofte, det er gjerne eldre som er gode til å skyte. Ja. Etablert liksom. Og da blir de jo bare bedre og bedre og bedre. Ja, ja. Og det er ingen som klarer å ta de igjen. Nei. Nei, det er klart det er et sånn skummelt skille som kan bli. Ja, for da er ikke vel folk vi ikke, jeg tror flere og flere føler press da, at de ikke har lyst til å gå, for det er så høyt nivå da. Ja. Det er flaut på en måte. Ja. Jeg kjenner ikke på det selv, men jeg tror det mange jegere som gjør det. Ja. Sånn, det ser du på jaktfeltene også. Ja. Det mindre og mindre påmeldt. Det var jo ikke det på Tydsetter, for det var helt sykt bra. Ja. Men på stedene mye her, for eksempel, det er jo elendig. Ja. Det er sånn 100 påmeldte. Ja, ja her skulle det jo være. Her er det jo mye folk, mye folk og mye jegere. Mm. Veldig mye jegere. Men de er redde for å dukke opp og vise seg. Da. Ja. Ja, det tror jeg når skyttesporten har et eller annet som man må måtte se på og finne ut av hvordan man liksom skal løse for at det som du sier, altså, det er jo ikke noen grunn til å det er jo ikke noen grunn til å skjemmes liksom, det er jo bare bra at du melder opp ja, og prøver så, men jeg tror det kan jeg forstå, det finner jeg ikke på selv liksom, at det er jo ikke noe når du, jeg vet at jeg klarer ikke jeg føler meg mer komfortabel nok for alt jeg gjør på jakt men jeg klarer aldri å gjøre noe spesielt bra når det er konkurranse og da, du kjenner liksom jeg, best, jeg er jo konkurransemenneske, så det plystrer etter da Så hadde jeg jo hevdet meg i toppen, da jeg var så god, så jeg kostet... Heller skyte Norge, skal være veldig glad for at du ikke hevde deg. Ja. Så ja, men da hadde jeg kostet for i masse rundt, sant? Og da kan du jo... Men når du vet liksom at, faen nei, det kjennes ikke å gå noe bra, så det er liksom å finne en eller annen løsning på det der, sånn, om det at du kan krysse av før om resultatet skal være offentlig eller ikke, et eller annet, kan altså, gjort et eller annet sånne type grep, ja. Sånn på vi som har i hvert fall tatt ned til en terskel, da. For at, jeg er jo enig med at det er jo ikke noe grunn til å... Altså, det er jo mye bedre å dra på et skyttestand og skyte dårlig enn egentlig ikke dra dit. Ja, herlig. Sånn, både for treninga i sin del og jakten i sin del. Men jeg tror at det er det som er den store dørstokkmila for veldig mange, da. Det virker som det. Mm. Det er for stor press på å skyte godt. Ja. Ja, og det blir liksom... Ja, og så blir det liksom... Det blir så store avstander, sant? Altså, sånn på... Sånn som på en jaktsfeltrunde, da. Dere som er helt i toppen kan skyte 150, skyte 100... Så er du jo ikke noen dårlig skytter. Nei, den er langt sånn? Så om du har tatt 50 poeng på en runde, så er det jo langt over snittet på en, så det er jo på ingen måte dårlig for de. Nei, nei. Så det er jo liksom dere, men det er klart avstand oppe på toppen, og det skal det jo være, for altså, dem som er på toppen og satser, og som er god, det er klart at det skal være en avstand. Mm. Men det er ikke, du er ikke dårlig som du er dårlig til å skyte. Nei, det synes ikke for meg flere som bare er der for skyttinger sted. Mm. Hva som er, du sa det, roende litt nå, er det etablering av hus og kone og barn og jobb og fikk bakke som er... Jeg har jo et barn, og så kone, som jeg kjøpte jo et hus nå i mars. Ja. Så nå er det maling og... Ja, litt, men det er nok å gjøre, for å si sånn. Ja. Vi har hatt leilighet før, og der var det jo ingenting å gjøre. Nei. Så nå er det mot hus, og nok å finne på, for å si sånn. Så tror jeg du legger sjela di i jobben din nå? Ja, det gjør jeg. Det er ikke noe tvil om. Det hadde også sikkert sagt heibrev, så... Nei, jeg er jo tilgjengelig hele døgnet, omtrent. Ja. Så, ja. Den treningen du driver med nå, eller sånn, du sa du driver med så mye klikktrening. Ja, nå er det ikke så mye nå lenger, men før NM og sånn, så det var liksom det jeg hadde tid til da. Stå og klikke i butikken på morgenen før jeg kom, eller før kundene kom da. Ja. Og sette opp en blikk på veggen og stå og klikke på 15 meter, det er jo veldig, veldig bra. Mm. Og ja, avtrekk betyr alt. Ja, du får igjen for det. Ja, det virker jo så bra da. Ja, jeg skjønner det. Ja, men altså sånn, du føler at du føler at du får det med ut av den settingen og på når du faktisk skal skytte. Men på Hagla driver du med klikktrening og sånt på den, eller? Nei, aldri. Nei. Men Hagla er ikke noe sånn... Der må du trenes, der må du holde vel ikke. Ja. Det er klart du kan gå på et stevne, men får du noe du gjør som er teknisk vanskelig, så da henger du ikke med lenger. Nei. Det er enda mer ferskvare enn riffelskyttinga. Ja, jeg føler det. Ja. Men det er klart, en trappdue, den er jo lik. Men ikke en kompaktsport eller fitas eller ikke alt. Nei. Om du skal ligge 2 meter eller 3 meter, eller, det kan du... Det må man trene på. Ja. Må kjenne på kroppen, ja. Mm. Nå har du ikke kjent der, men hagla sitter jo den da. Ja. Men
Ikke 100-100 sitter. Det er jo bra det, at det ikke er riktig så veldig. Da har du høyet med deg da. Ja. Men du, det er jo en sånn, hvis jeg har forstått det rett, så er det en sånn greie med de forskjellige jaktgrenene, at det er en konkurranse I konkurransen her også, sånn du ligger leder nå etter NM Jaktfelt, så det er en sånn sammenlagt greie her også. Det er sånn årets jaktskytte, ja. Ja. Og så er det jo 20 poenger verdt NM da, som NJFF arrangerer. Ja. Så det jo totalt 60 poeng vel, eller ja. 60 eller 80, ja. Og hva du tenker, skal du prøve å gå for den nå? Jeg må jo prøve det. Ja. Men da det jo NM Nordisk jeg på, og det jo nå til helga, så det blir spennende å se. Ja. Hvis ikke, så det jo lærerstid, da. Ja. Den jo, ja, jeg har vært I toppen der mange ganger. Ikke ja. Helt I toppen, men høyt nok, da, for å si sånn. For å få opp til å bruke noen poeng, ja. Ja. Mm. Ja, for det topp 20, da, av hva som får du fra 1 til 20, I hver grene på topp 20. Ja. Det som på 90 år at du skjuter 100 og skulle se for 50 da. Ja. I fjor så skjuter du bare 50 og så 50 I finalen. Men I år det 100 innledende, så vet jeg ikke hvordan finalen det. Men... Det jo dumt å ikke, altså du har jo et veldig godt utgangspunkt nå etter jaktversen. Så... Ja, det jo absolutt gjør det. Ja. Det blir spennende. Nei, jeg må se hva jeg får tid til. Ja. Men det kan ikke være bare forholdsvis eksklusiv klubb det du allerede mener med, at du NM-mester I to forskjellige grener. Det kan ikke være så mange som har det, eller? Jeg vet ikke, det jo bare Are Vedemøyer I så fall ja. Som jeg kjenner til da, ja. Som har klart begge Det liksom to helt forskjellige, ja. Hvis du tenker sånn Det måtte være litt godt I jobbsammenheng og matche han, eller? Ja han god for å si det sånn ja. Så det gøy å slå han Litt ekstra Han skulle jo vært på en av han også, men han reiste jo til Namibia ja. Ja, det jo for så vidt ikke det å få Ikke å få gyldige fravær, det kanskje. Ja, jeg tror ikke jeg hadde sagt nei. Men hvis du skal liksom gi noen tips til dem som kanskje har begynt å ordne på noen stevner og som har lyst til å på en måte steppe opp og satse mer, da, om det jaktfelt eller nordisk, men liksom, hva tror du har vært I avgjørende for at du har endt opp med at du kan gjøre det så godt? Nei, det er jo å skyte mer, da. Mm. Men så på riffler så det jo, og jeg synes jo utstyret betyr mye. Ja. Det jo feil til å si det, for det jo ikke alltid det, Riffler spiller jo som regel ikke noen rolle Nei. Men at du har et kikkert med mye forstørrelse Og et god balans I våpenet Har jo mye å si ja. Det får du, det en greie liksom Ja, og så ser jeg det mange som skyter I jeg Og sport og B, sport og ikke vel mm. Jeg vil børsa veier for mye og ditt og datt Jeg hadde bare gått rett på B eller et eller annet Og så ja. Kan du godt skyte Trenger ikke skyte på et skyterutstyr Men at du skyter som jeger med full forstørrelse og sånne ting da. Ja For du har mye mer på like linje som alle andre da. Ja, for hvis du skjøter jegerklasse Så da har du maks 12 Maks 12 ganger forstyrring Ja, det synes jeg en tulleregel da At du skal bli sperret for det For det jo ikke ofte du skyter Du kan skyte på legger på 12 som jeger ja. Så det en ting som Jeg tenker om det oppløst for ja. Forstørrelse gjør at du skyter bedre ja. Hva bruker du forstørrelse på jakt da? Tar du med det høy forstørrelse ut på jakt da? Nei, det jo veldig lav ja. Helst en eller to Altid ja. Og det sjeldent det var jeg opp der altså ja. Så Men klart skjer det på regnstjakt sånn ting jo. Så har du jo mer men, ja. Men når jeg driver med den løse jakt jeg gjør Så det jo Jeg jo tett opp til det hele tiden mm. Og har du på tre Jeg synes jo tre for mye ja. Ja. Så ja, det, Kommer det en eller annen time Så det bare hår ja. Ja. Så nei, lav forstørrelse på jakt Høy på skytte mm. Det det som funker for da ja. Nei, bra, du har aldri altså, Bare knapt nok kikket igjen Kikket med mer enn 15 ganger forstørring Så det vanskelig å forestille seg men jeg fikk jo du ute Når jeg bodde med seg på hverdagen Så skjøtte jeg litt på løpeelgen og, sånt, og da fikk jeg råd å liksom, skru opp Nå det bare 8 ganger maks da ja, sant, men jeg følte jo at jeg skjøt bedre Da enn når jeg kom dit, så ville jeg egentlig ikke skjøtt på to for at jeg skulle føle at det var så rolig som mulig. Så du ser altså at du, jeg skjønner hva du mener, altså når du lettere å se at ok, nå jeg for I nærheten. Ja, ja. Nei, men ikke helt får du et dårlig skudd på, jeg sier jo 12 for 12, sier du da, ja. Får du et dårlig skudd eller røkk på 100 meter på 12, nå det, da kan det være heilbom altså, ja. Unifra en bever eller ikke vel. Ja. Men får du det på 35 eller 30, så du, å, ja, det var et dårlig innertreff, ja. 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 Men det føles dårlig der og da, ja, ja. Det føles akkurat litt dårlig. Ja. Men så bare, oi, å, ok, ja. Greit. Så vil det, være lettere altså Hvis du har på termen forstørring Så vil det være lettere å se at Det vel noe klarer å holde enda mer I ro Ja, ja, ikke sant? Og hvis du rolig da Så det jo helt fantastisk ja. Ja, for det jo mye lettere å finne ordentlig Altså finne en god stilling da Ja, ja Så det jo litt Du ser jo holdet igjen da Ja
Det merker jeg spesielt på rådebukken på NM. Ja. Ikke vel, så ser du, ok, det var fire hold, ja, uff, må du opp en gang til, og så der, og så, det vanskelig å trekke av når du vet du har fire ille, og så skal du safe det siste, det ofte dårlig går galt. Ja. For da skal du bare ta det siste inn, og så ferdig det så. Og da blir den fort veldig unøye. Ja. Det skjer jo på, når du er på en stangplassleder, skal jeg se på vanlige oppskytinger. Mm. De fleste skuddene som går utenfor på en vanlig oppskytinger, det jo skudd nummer fem, mm. som har en tendens til å skli ut om. Ja, for det vel åpne skiver, ja. Ja, sånn at det jo ofte at det blir... Det skulle egentlig vært skjult anvisning, vet du, ja. På storvilten. Ja. Ja. Det er ikke det du har gjort nå. For folk blir så nervøse, vet du. Mm. Ja, ja, ja. Du får... Nei, det... Men vi må snakke litt... vi har gått inn på altså, jobben din i jakt og friluft, og det, så det, vi vet jo at du som også er glad i utstyr, og det er få i landet som sender ut så mye forskjellige utstyr som deg og Tor Harry, så... Det som jeg var litt nysgjerrig på å snakke litt om, som har vært et stort tema både i jegerpodden og i jegermiljøet for øvrig, det med termisk, det første har det vært mye frem og tilbake med lovgivning og bla bla bla. Det har vi på vist lagt mer eller mye bak oss nå, inntil videre i hvert fall. Inntil videre, ja. Ja. Og så er det jo slags mye diskusjoner frem og tilbake om man bør bruke det og hvordan man bør bruke det og alt sånt, men det på en måte legger det jo litt til siden og tenker at det må være opp til hver enkelt og kvotene er der, så så det jo litt interessant å høre litt med de erfaringene med altså, det har jo vært en reise, det har jo skjedd, det går ganske mye mer termisk ut av døra nå enn det gjorde for 10 år siden, liksom. Det helt vilt. Men ikke vel, det var jo samme som når lydampene kom da. Ja, ja. Hadde du den, så var du 20 jeg, ja. Og nå har jo alle det. Ja. Så, og det litt sånn med termisk, føler jeg. Ja. Du var liksom, du fikk et stempel på det, at det var 20 jeg hvis du kjøpte det, ja. Men nå er det sånn at det er jo... Så for, med tanke på human jakt så er det jo helt fantastisk, ja. For du ser jo alt, ja. Og de som ikke har kikket i det, ta en tur til butikk og kikke i det, ja. For du ser jo faktisk hvor bra det er, ja. For at du, ja, du kan telle håret på, ja. 50 meter. Du kan, ja. Bedømme dyr på 200 meter med de riktige termiske, ja. Så du, ja, jeg har ikke sett en dårlig termisk eller sånn som er for dårlig da, ja. Til noe av den jakten. Nei. Til at du skal klare å bedømme feil eller skyte feil, da? Nei. Nei, og det, også, og det kan jo skje med en vanlig kikkersikt, da. Ja, ja, ja. Men det skjer mye med feil, tror jeg, med vanlig kikkert. Ja. Så. Men hvis du... Altså, hvis du, det er jo en hel... Det hel altså, på samme måte som optikk, så det er en hel verden ute her med både forskjellige merker og modeller. Men hvor... Det sånn, og ikke minst altså, prisklassene går jo ifra rimelig til ikke rimelig, her som på alt annet. Hva er det liksom, kunder som kommer inn hos deg? Begynner man jo ofte med en spotter? Også... Begynner gjerne med en spotter, ja. Ja. Og så går det ikke lenge, så kommer de inn og kjøper kikkert. For at de synes jo at spotteren er helt fantastisk, ja. Der og da, og så sier hun, jeg skulle kanskje klart å skyte det de røde. Ja. Men det er klart, hvis du er månedskild og sånn, men da er jo ikke hjorten så aktiv ofte da. Nei. For hjorten blir lure. Ja, jo bedre utstyr vi får, jo bedre lettere. Den kommer ikke utlegger nesten. Nei. Mange plasser da. Mm. For at den er vant til at kanskje noen sitter der med termisk. Ja. Så det går jo litt opp i opp da. Ja. Men folk kjører og spotter først. Ja. Ofte da. Hva er det da? Men på, da selv, på, hvis du skal skjøte da, mm. Er det da klippene, eller er det rene termisk sikter som det går mest av? Rene termisk sikter. Ja. Det er mindre som kan gå galt da. Ja. Og har du det på en blaser i tillegg, så er det jo klikk, så er det jo av på. Ja. Men klart at de blaser å lage er veldig fine da. Ja. Men folk velger å rifle kikkert da. Ja. Fordi, og det er jo fordi at de er redde for hva andre syns, fordi vi har at det skal se ut som en vanlig kikkert. Ja. Det er jo mest det, ja. Føler jeg da. Ja. Og ikke, hvis du ikke vet at det er en termisk, så vet du hvertfall ikke de som ser det. Nei. De ser jo akkurat ut som en seis eller et eller annet. Ja. Men altså, hvor får du en like bra opplevelse med en klipphånd som et vanlig sikte, skal jeg si? Altså, synes du, eller er siktet bedre enn klipphånd? Hvis du liksom skjønner at klipphånd vil kunne potensielt by på mer utfordringer, men du skal plassette det på litt sånn, men skyteopplevelser? Nei, det er det samme. Ja. Men det er klart, jeg vil jo ikke at hvis jeg skulle ha klippet, og jeg testet klippet ganske mye da, jeg hadde jo aldri vilt ha bare en klippet. Jeg synes det er liksom 50-50 begge deler. Ja. Så jeg ville jo hatt en spotter i tillegg. Ja. For den klippet kunne du bare stå på, eller klikk, men jeg ville ikke brukt den som spotter. Nei, det synes jeg ikke funker. Nei. I det hele tatt.
Det blir för mycket mikmak för att klara skytte. Mm. Så då är väl ju bara att den spotter i tillägg och så ja. Den eventuellt förhåll. Ja. Det spörs lite också rifflar du då? Ja. Jag säger det, det är ofta det spör kunden och så rifflar du och säger det igen heim eller inte väl. Något som mycket är så lätt att byta montage på. Så säger jag köp en klipper. Ja. Du hade mer glädje av det. För det är så tungt med montage ja. Och styr. Du måste skjuta in på nytt och tillbaka. Ja. Ikväll har det en blast så ser det ju klick klick. Ja. Men har du en blaster kikker til det som du som dere sikkert har da, så så jo det lyssystemet helt fantastisk ja. Genialt, og så klart bilde ja. Med klipper ja. Sånn på innskytting og sånt med termisk, hva bruker du der? Varmeposer gjerne, ja. Du kan jo bruke det eller aluminiumsteip da ja. Og skyte inn den termisk jo veldig ekkelt ja. I hvert fall når du kan det kanskje ja. Det jo et skudd som regel så, når jeg reiser på banen så bruker jeg jo et skudd på skyte inn den termisk Så tar jeg et skudd bare for å kontrollere det Ja, for da tar du et skudd også Et skudd, du sikter jo midt I skiva La oss si du treffer opp til høyre da Så fryser du bildet I enheten Mens du sikter der du sikter først Og så stiller du bare opp I Det som jeg gjør jeg tar en ny varmepose opp til holdet da Ja Da det mye lettere å flytte treffepunktet ja. Og nå bare flytter du treffepunktet opp Og går inn på nullstilling på kikkerten ja. Og trykker bare OK Brupp, så flytter retikkelsen opp Og så det utskudd Det jo et fantastisk system, sånn. Ja. Og det funker jo 100%. Men, men du på klippene, du må skyte inn denne, selv om både kikkerten innskutt. Ja, det litt rart det der, men det, ja. Men det må du jo, ja. Som flere. Ja, det mange som bare klikker rett på. Ja. Ja. Det klart, for det sliter jeg som å skjønne. Men, men det mye jeg ikke skjønner I verden, altså. Men jeg tenkte liksom at det, for det jo trådkorset du sikter I land. Mm. Ja, det helt merkelig at du må det. Jeg kan nesten ikke skjønne det. Men det jeg har gjort det med på mange av de. Ja. Men der har du gjerne en app da, så du går inn og stiller og flytter treffpunktet på appen. Men det rart. Men det fordelen med, altså for at på alle termiske sikter, så det jo det ikke en optisk zoom, det jo en digital zoom. Men på klippen så får du jo brukt den optiske zoomen I kikkerten din til en viss grad da. Ja, til en viss grad, ja. Og maks 6 kanskje, eller noe sånt. Ja. Det blir jo uklart dere, ja. Men det spesielt, og det spørsmålet får av så mange kunder, den har så lav forstørrelse. Ja, men du har ikke behov for noe mer forstørrelse. Jo mer du zoomer, jo dårligere blir bildet. Mm. Og jeg har jo testet så mange av de, og sist så var det sånn en Pulsar Termion, den 50-20,000. Og så zoomer du en gang, og så det nesten så du ikke ser forskjell på noen ting. Ja. Så laveste forstørrelse så viktig. Mm. Det at du kan jo... Men det blir så... Ja, du ganger jo opp. Ja. Det blir jo ikke bra ja, men, du, man kjenner det. Det blir jo sånn, når du tar et bilde med iPhone din, og så zoomer du inn bare med fingeren. Ja, det blir så, veldig blurry. Ja, så blir det jo blurry og blurry, så mer du zoomer inn. Mm. Det jo for at du bruker bare de pikselene som der. Og da, det blir ikke flere, jeg selv om du zoomer inn. Nei. Så det zoomer ikke... Og da klipperen bedre. Ja. Akkurat på å klare det på bildet på å legge avstand. Ja. Det jo et godt argument på det. Ja. Det det. Mhm. Absolutt. Hva mener du kunder eller jegere burde tenke på liksom, når de skal velge seg om det en spotter først? Altså, prisklassene jo fra de billigste spotterne du kan få tak I, med kanskje 5-6 tusen. Ja, ja. Og så stopper det jo på hvis ikke nesten helt tatt oppover. Det spørs sinnssykt på bruken. Ja. Det betyr egentlig alt. Skal du spotte seg I line på Vestlandet på 2 kilometer, eller skal du sitte på grisort I Sverige på 80, ikke vel 40, ikke vel? Ja. Da holder du med den til 5. Ja. Men skal du se på hjorten, så må du ha noe superbra. Mm. Men ikke vel, termisk har blitt så billig med de siste årene. Jeg kaller det billig, for at hvis du går 5 år tilbake, så da fikk du ingenting for 50 000, omtrent. Men nå får du jo... Det beste, liksom. Ja, det beste for 25. Mm. Det har skjedd veldig mye, da. Ja. Og det kommer sikkert bare til å fortsette, da. Ja, utviklingen går opp, og prisen går der. Og det har du sett de siste årene. Mm. Så det jo... Og servicen blir jo bare bedre på alle, da. Nå ser vi fortsatt på spotterne om det en mono eller en bino. Ja, ja men bino. Jeg føler binoen jo den beste. Ja. Det ikke noe tvil om. Nei. Men det jo klart, hvis du skal, jeg spør jo alle kunden, skal du ha det bedre? For det jo et ras I forhold. Ja, ja. Men bino synes jeg jo det beste å gå med. Mm. Men de veier jo livet med håndkikkert. Ja, ja. Og så det jo litt mer klumpet. Men det noe med, det kanskje litt så aktivt hvis du, hvordan det med, vi har jo brukt sånt lite, men hvordan det hvis du, så at, hvis du bruker bino så du blir jo litt sånn rart nattsynet men ja. Det ikke noe problem hvis du har en termisk enhet på våpen igjen nei det jo det og de fleste har jo begge deler ja. Men binoen bedre på øynene hvis du har en som hvis du sammenligner på to produkter da hvis du har en egen øyne så synes jeg den blender ødelegger mye mer for folk bruker den igjen på venstre øye da
Men den ødelegger mye mer enn den doble. Det helt merkelig det lyset, altså. Mm. Men ja, det må prøves. Ja. For det mye, mye mer behagelig lyst i en doble. Ja. Hva, men har du noe gjort av noen tanker, liksom, hvor du tenker, liksom, din erfaring, hvor du tenker hvordan oppløsningene bør du ligge på, liksom, så uenig av produsent, liksom. Men det jo der, for at det der med, som jeg synes kjempevanskelig med det her, det jo at først så kan jeg ikke mye med, da, men så det om verden, så det jo som markedsføring markedsføring mm. og det liksom hva du trekker fram og hva som det forskjell på som du sier det forskjell på å se at det en hjort på 2 kilometer kontra at du kan oppdage en varmekilde på 2 kilometer ja, ja. Det jo to forskjellige ting men detektionsradius altså, det så mye som begrep noen som brukes men det jo det chipene som ja. Som liksom avgjørende sensoren ja, ja sensoren. Og de opplyser jo mye mindre enn det de vanligvis tar ja. Det jo, jeg testet det så mange ganger og hvis de sier at 18 kilometer da, mm. så er det som regel ikke 3 kilometer noe problem. Nei. Så jeg solgte jo faktisk en til oppe i en same, ja. oppe i godkortet på siden, ja. og han ringte meg, for jeg solgte sånn en pulsator, mm. så sa han så faen ikke jo nei, så faen ikke elg på 3 kilometer, sa han, for jeg sa du kunne se elg på 3 kilometer, altså opp på 5 sa han, så jeg var så fornøyd men jeg var jo sikker på at skulle klage jeg så fornøyd han var men der hadde jo noen sinnssyke områder da ja, ja. Så er det jo vær- og vindavhengig da ja, Hvis det mye tåke så blir det jo mye, mye dårligere Ja, ja. Ja så er det litt sånn litt lett diesel, lett regn eller diesel eller, ja. Ja, det blir jo bedre og bedre på det jo da Ja, så skal du jo lære deg å bruke nå I tillegg, altså sånn, det er jo som å se i vanlig handkikkert Det er jo kjempe stor forskjell Noen er jo supergod på spotelg eller hva det I vanlig handkikkert Og for noen er det kjempevanskelig Så det er jo bare hvor mye man har brukt det Og hvor mye man har lært seg å se hva som er ja. Den har jo et fokuskjul foran Hvis du har en vanlig riflekikkert, ja. Termisk Så har du et fokuskjul foran ja. Og jeg har jo hatt kunder som kommer inn og så kjøper ny Fordi jeg setter en som klarere Ja, ok, men så justerer jeg foran så. Ja, den jo veldig klar, den jo liksom ja. Hæ, kan du justere der? Ja, ja. Ja. Du tenkte på hvordan de har brukt den, det liksom helt utrolig da Så du må jo sette seg inn og lære seg å bruke det Lære seg produktet, det jo viktig da For det mye å stille på de ja. Og du stiller de etter forholdet hele tiden ja. Så det ikke bare ut av eska å bruke altså. Nei, altså, det blir jo litt annet enn hva vi er vant til Med typisk, altså, en vanlig riflekikkert sånn, så, så er det å få skutt inn Og så kan den stort sett stå der Og ja, ja. Du kan justere litt på zoomen liksom, men det jo ikke så mye mer enn det du gjør, det jo ikke så mye mer som kan gjøres. Nei, nei. Det noe helt annet av verden å lære seg. Jeg må sette seg inn I det, og det jo ikke farlig å spørre. Nei. Vi setter oss inn I det mye, så hvis kundene spør, så hjelper vi jo alltid. Ja. Og jeg føler det veldig sånn, hva skal du bruke det til? Så det ikke, det veldig, det ikke bare en kunde som kommer og kjøper. Det gjerne en som, hva anbefaler du til meg? Jeg skal jakte det. Mm. Jeg skal se hjort på i hvert. Ja. Ja, for det det, jeg tenker at det så viktig også, men det klart noen, for eksempel meg, jo glad I å bruke både penger og tid på utstyr, så det ut som men altså, det jo jævlig viktig at man gjør seg en tanke om for du ser, skal du ha det at du skal skyte på rævbåtet på 70 meter, så ja. det du trenger å bruke det, så trenger du jo ikke, og da kan du jo blakta på en ting I stedet. Nei, men det som jeg sier til kunden skal du jakte rev, ikke vel 100-200 maks, mm. men eller skal du gå ettersøg, mm. for den termisk riflekikkert da, hvis du Jeg ville sagt at hvis du skulle jakte rev, for eksempel, eller hjort, eller på 100 meter pluss, så kjøper du en 384-sensor. Ja. Og den har jo mer grunnforståelse. Ja. Så det har du bedre bilder på lengre avstand. Ja. Men skal du drive ettersøk fra 0 til 100, eller si det da, så er den 640 mye, mye bedre. Forklart bilder og større detasjon. Ja. Så, og lettere å se detaljene. Ja, ja. Men ikke vel, du trenger den ikke på 100-200. Nei. For du ser om den hjort, eller hva, du ser godt hva du skal skyte, uansett. Ja. Det har blitt så sinnssykt bra ja. Så kommer jo flere og flere Skjer med som har avsnittsmåler og, ja, ja, altså, Det ligger jo alt ligger I å filme og, ja. Du ser skuddreaksjonen og alt Ikke vel månedsjakt da Hvis de snakker om å forbi termisk Da kan du ikke skjønne at månedsjakt skal være lov Nei For det, er jo, nei. Det henger jo ikke sammen I det hele nei. Hvertfall ikke med humanjakt Nei altså jeg kan ikke altså, Hvis det nattjakta man vil Hvis det nattjakta man vil bort fra Av en eller annen Så jo, da må man jo bare justere det med tidspunkt Ja, sånn som I Sverige Sånn som I Sverige mm. Det jo, hvis det det man så, For det jo ikke Jeg tror jo om det termis med teknologien eller, Men altså, jeg helt heldig overbevist om at Om 10, 15, 20 år Så er det bare digitale kikkert da På en våpen Med stabilisator og alt mulig som, Det jo den veien utviklingen går Ja, men vi kan ikke stoppe teknologien Nei, og Og hva det ender I, altså det kan jo være at det, på et eller annet tidspunkt så det et krav, at du skal ha et kikkertsikte som gjenkjenner arten.
Ja, ja, det helt vildt. Så det alltid kan være mulig. Mm. Så det ikke noe... Nei, det tror jeg det en annen måte å justere på. Hva, vi har jo mye unge jegere som hører på. Hva, dere har jo, vet du, dere mye rundt og prater med unge jegere og har mye unge jegere innom. Hva er liksom grunnpakkene I år? Hva er det folk... I år har det faktisk vært Benelli Lupo som har liksom vært grunnpakka da ja. Som en liten nye folkepakka fra vår butikk I år for da Benelli Lupo liksom, denne artikken jo tårlig likt Du får den ikke 6,5-55 Men Benellien med 5000 magasin ja. Helt 100% rustfri ja. Den, ikke, den kan ikke ruste sånn som en tikka rustfri Nei. For den har en egen coat I Så det jo pakkepriser som ja. Ja. Det som liksom vår standardpakke mm. Hvis vi går litt mer over på hundpratene, tror jeg, må vi få høre litt mer om halenstøver. Mm. Hvordan har du hatt det, liksom, har du fått det hele livet? Ja, vi begynte jo med filmstøver. Ok. Når den ble for gammel, så ble det, det jo 13 år siden nå. Ja. For den eldste Boris, halenstøveren, jo 13 år nå. Da begynte vi med det, og etterpå det så har det bare vært det. Ja. Og det jo litt, det der halenbikken jo en egen, det jo, kan jo gå litt langt inn på det, men... Vi har vært veldig fornøyde med halenstøver ja. Så det gøy med å ha noe med norsk Klart det. Mm. De har jo ja, blandet inn litt finstøver der også Men alligevel så det Det en skikkelig tradisjon ja. Ja, så det jo gøy å ha noe som ikke alle andre har ja, ja. Og det jo uten tvil halenstøver det, ja. Det var jo på hundestilling nå For et par uker selv liksom, Det var to halenstøver på det stikket Og det var våre ja. For den ene for gammel ja. Og det var vittig gøy ja, ja. Og det, de blir lagt merke til Og folk ja. Oi, hvite bikker liksom For ja. De jo hvite Ja Ja, så tror jeg at alle, selv om man ikke har det, så har liksom, alle som glad I jakthunder, og vi har liksom et litt sånn hjerte for det, sånn gråhund og svartunger og norske, men dem går det jo på vis ganske bra med. Mm. Så det jo store raser, for så vidt, men det som litt mindre, vi håper liksom at de skal finne en vei å berge seg og kunne fortsette å være med oss da. Ja, nei, halenstøveren var jo nesten helt vekk, ja. Så nå har den begynt å faktisk komme godt opp igjen. Mm. Jeg vet ikke hvor mange det var med på det der halenstøvertreffen, men jeg tror det var 40... På 40 sekunder, det var vittig bra Sånn var det ikke for 10 år siden For å si sånn Men det deres de jager bruker brev og I tillegg eller jager bare Den eldste jager både rev og gaupe og hare ja. Men de to ungbikkene som 16 måneder nå De kun hare forløpig ja. Jeg har veldig lyst til at de skal jage rev da, Men da må du liksom Det er en egen tid det jo da ja, ja. Du må bruke mye tid skal du få det til ja. Så det blir jo mest hare For det har vi mest tilgang på Ja Ja, så det tror jeg, som vi har sagt og snakket om mange ganger, at skal man få fart på de rasene, så, og det ser interessen som de unge jegerne har I dag, så er det jo rev. Ja, ja. Ja. Ja, du ser det. Du så den store revjakta. Det jo vanvittig mye folk som kommer på det. Ja, jeg er interessert I det. Mm. Og det jo med mye rev, ja. Ja. Og rovdyr. Ja, og så er det er jo så, det jo så lett tilgjengelig. Mm. Du får stort sett jakt rev hvis du spør. Det tror jeg du bare banker på døra, så får du nok den jakten du vil ha, ja. Ja. Hvordan drever han da? De sa du beste rådyr? Ja, beste rådyr. Ja. Det jager hare, jo da. Ja. Vi var faktisk på en harejakt oppe på jobbenstreik nå I vinter. Ja. Og da hadde vi med begge de to ungbikkene. De har jager litt hare, altså, ja. Men de fant ikke hare den dagen. Men drever han fant hare. så typisk. Ja. Så den dreveren, det veldig godt å finne hare, ja. Men det jo helst ikke det jeg vil ha det til, da. Nei, men der har du noe sånt, det en sånn merkelig regler, ikke på jaktsjampionatet, at du må ha jo. Første på hare. Jo, det jo helt, ja. Det merkelige greia. Ja, jeg skjønner ikke hva som... Så det mange som sier at bikkene blir mer spornøye, da. Jo, ja. Det kan jeg godt tenke. Så det kan det være, men for at du ofte så jager de jo veldig fort. Ja, mm. Ja, de blir mer spornøye på hare, men det så det, for baska kjedelig, så samlet en kompisgjeng og skal jakte rådyr, og så... Ja. Så stakk jeg, ja. Helt forferdelig. Du har prøvd det? Ja, noen ganger. Vi hadde jo hareheng hjemme før. Ja. Og det jo ganske mange år siden. Ja. Og det siste året så hadde vi 11 hare der. Så rømte de på vinteren. Ja. Og det så mye hare nå, vet du. Og der det jo mye råd I røy, men ikke vel. De drevene bytter jo gjerne til hare hvis de kan det. Ja. For det lukter jo bedre, tydeligvis. Ja. Så det helt merkelig. Ja, og så har så, I forhold til jaktsjampionat og sånn, så har det vært en art som ikke så utbredt. Men det jo, altså, hare jo for faen all stan. Det alle veier. Ja. For sånn, jeg hadde 5 stykker på viltkamera på eieren her. Ja. Det jo helt vildt. Så det mye av de. Ja. Det ikke noe tvil om det.
Men det ikke så lett å ta med av det, eller når man først girer på det? Nei, det... Du må jo gjerne gå litt lenger vekk, da. Mm. Jeg har sett det mange ganger, så jeg slipper den 200-300 meter lenger vekk, så bare vrupp tilbake. Så, og hvis du først får ut haren, da, så er det jo helt sikkert. Da må du jo gjemme deg bare tre og hoppe ut av haren. Ja, da har du full innkalling på drevran, eller? Nei. Det er alltid det første året som går bra, du tenker, just nå får en lydig drever. Så går det helt sikkert noe etterpå. Så det er full tank på bilen og rundt og leite på kveldene. Sånn er det alltid, føler jeg. Uff. Hva bruker du på drevran? Du bruker Garmin eller trekker, eller? Begge deler faktisk, ja. Og det har gått bra da. Jeg har trekker i vest, bag. Ja, ja sånn er mm. Men det er jo Garmin jeg bruker mest. Ja. Men det er ikke noe tvil at trekkerne er fantastisk, men det er losindikatoren og ja. Du har mye mer kontroll da. Ja, ja. Ja, du får mye mer informasjon. Ja, og her er du så god dekning. Ja. Så her har du den inne hele tiden. Ja. Så det er liksom å stole på et system da. Mm. Det er sikkert bare å holde på med trekkere, for å si sånn. Men den stoler jo ikke helt på noen ting. Nei, det er jo også, det er jo ikke så jævlig mye her i verden som jeg synes er verre enn å ha hundaløs i skogen i fjellet uten at du får kontakt med ham, liksom. Det er faen meg dritt, ass. Jeg tenker det er før i tiden når vi stod med de her pip-peilene. Ja. Pip, pip. Nei, klart, men det er all en tid man ikke vet nå, ja. Det er det som er liksom, når det ikke fantes noen mulighet, så var jo ikke problemet å veste ut at det fantes noen, ja. Nei, ikke sant. Men nå så er liksom, det er bare å si, det er merkelig sånn at det absolutt beste jeg vet i verden er hunden løs i skogen med peder på, når det absolutt verste er å ikke ha det. Så det er jo sånn. Ting forholder seg. Ja, det er helt. Hva, når du jager inn der, drevranen din, så snakker man med hare og ikke hare, er det bare, får de bare, de prøver å slippe dem i rådier så at de skal begynne med det, liksom, eller prøver bare å ha dem i skogen, så får de gjøre hva de kan. Vi driver jo, vi har jo avlet veldig mye da, så da er jo hare viktig. Ja, ja, for du må for premiering av den biten der. Men vi har alltid snakket om at vi har lyst til å ha en drever som ikke jager hare, ja. For da slipper du det jeg jager da. Ja. Men da er det ikke så lett å, vi er jo gjerne selge valpen igjen fort og få gode premieringer da, ja. Og det får du ikke hvis du ikke har hare. Nei. Så at det er gode å, jeg trener litt på hare, ja. Det er jo. Ja, du blir jo på en måte tvinget til det da, når du skal drive. Ja, du blir på en måte litt tvingt til det. Mm. Og det er jo, skal de jage godt hare, så må de trene på det. Ja. Men vi har jo mye tilgang på jakt som er mye hare i da. Ja. Så jeg vet jo akkurat hvor jeg skal slippe en for å finne en hare. Mm. Så, men for at det hadde vært gøy bare at en hjort råder ikke. Ja. Ja. Jeg hadde mye glede av det, tror jeg. Mm. Ja, i hvert fall nå hvis hjorten er virkelig, så blir det mer og mer hjort også. Ja, ja, ja. Det er jo helt, i området her så er det jo bare gått skikkelig opp, altså. Ja. Så, nei, de kommer for fullt. Men elgen går ikke like bra med her? Nei, de klager veldig på elgstammen her da. Ja. Vi har jo vært veldig bra på hjemme faktisk da, men det er jo generelt i Arendal kommune eller Austagder, så er det dårlig. Ja. Så de bør nok gjøre noe her, for ja. Vektene er små og ja, elstremt dårlig. Ja, det visste jo som bildet her, så er det så helt svårt, det var ikke noe kroneksempel av varten der. Nei, men likevel, og så er det blitt sånn at folk er jo, mange er jo veldig glad i kjøtt. Mhm. Og så når de kan ta den, så har de jo de som heter skrapdyrkvote, ikke vel? Ja. Og vi, på vårt jaktlag, så vi blir jo ikke dyre dyr. Ja, ja. For de går jo bare utover deg selv. Ja. Og de som kan det, tar gjerne skrap. Heller et skrapdyr for mye, ikke vel? Og det er jo, det har du bare, det er noe dritt å gjøre for selv, da. Ja, det tror jeg er sånn, først er det en sånn dårlig tanke, en skummel tanke, for det er jo uansett et dyr av bestand. Ja. Samme kan vekta på det dyret. Hvis du da velger å skyte det der, og ta det som skrap, og så skyte etter en tett, da er det jo to elgvekt, da. Mm. Mm. Og det er mye sånn, altså. Ikke vel, er det ikke halvannåring, om den er under 90 eller 80, det husker jeg ikke, men det er det jo mange ganger her. Ja. Ikke vel, den der blir jo ikke større enn den. Nei, nei, nei. Til høsten den som er bilder. Nei, og det blir jo ikke en ekstra elg, så det er jo bra å på en måte skjøte ut minstedyrene, det er jo fornuftig. Mm. Men det blir jo ikke noe mer hvis du skal ha en ekstra, fordi at den var liten. Jeg vil ha det i ku på kota da, som jeg aldri ville skutte uansett, men har du i ku på kota, og så skyter du den lille kvea da, og så ender du opp og skyter den, tar den som skal opp og skyter ku etterpå, ja, det er jo... Da går det feil vei, ja. Ja, det kan ikke bli mindre, for å si sånn. Nei, nei, nei. Men du hadde jakt oppe i Fyrestad i tillegg, velgejakt der oppe i tillegg til det her? Ja, øvre Birtedalen i Fyrestad. Der er det vanvittig bra melk. Ja. Der har elgstammen holdt seg veldig fin også. Ja. Og der er det gode vekter enda da. Det er helt merkelig at det skiller så mye. Ja. Det er fordi det er ut så langt til, da. Nei, men det kan være varmen. Ja. Her nede er det jo vanvittig mye hjortlus. Ja. Jeg vet ikke om dere har det på stedet. Nei, ikke. Heldigvis. Å, fint. Ja, det er noe dritt, det er noe dritt, skjønner jeg. Ja, det er bare å glede dere, for det kommer sikkert. Ja. Det er helt forferdelig. Ja. Og du skal, innenfor, jeg har sånn herkelaskjorte, og da, innenfor kravene, jeg tror jeg tok 50 stykker. Å, fy faen. På en tur. Ja.
Og de bare krabber jo helt vilt. Ja. Og bikkene også. Ja. Så det ubehagelig for dem, for du ser bare litt pelsen på bikkene, vet du. Ja. De krabber. Så, nei, det vanskelig. Det kan være derfor at ikke de liker seg så godt, eller et eller annet. Men vekten i hvert fall elendig. Har du så hjortelus for deg, og så skjer det meg at det litt flott i tillegg, da? Ja, helt sikkert. Kanskje ikke gå i heia. Nei. Ja, men det noe vektig. Det var det faktisk litt bedre i fjor, da. Men ja. Året før igjen, så kunne du ikke gå i heia. Nei. Det var bare litt krøp alle veier. Ja. Men det vanskelig å få trent opp bikkene, da. Ja. For du har ikke lyst til å gå i heia, og bikkene kommer bare inn og pelsen lever, vet du. Fy faen. Det svineri. Ja, du ser det på Elga, det jo... Ja, Men kan dere gi dem noen sånne sprøyter av tablettene, Jan, for det flottene? Eller? Ja, den får tablett i fjor første gangen. Ja. Mange ganger så sier de at bikkene kan bli rare av det. Ja. Det ble ikke den det da, men de sier jo det. Ja. Det litt sånn skeptisk over å ta det. Ja, ja. Men, for det jo sterkt etter tilvis. Ja. Men jeg prøvde mye midler og sånt til å sprøye opp, men det funker ikke, synes jeg. Nei. Men tabletten funker veldig bra da. Ja. Ja, det bra, de setter ikke seg, de hopper jo på, men de får ikke å bite seg fast. Men det var jo ikke den mengden med dyr, nei, eller med jordløs i fjor da, så typisk til da. Ja. Nei, det er jo bare, de har kanskje bit seg fast, og dette er jo det, så dette de har. Ja. Så det er veldig effektivt, ja. Hvorfor på flotten? Ja, det er rett og slett høres jævlig ut, rett og slett. Det er kravlinga. Ja, fy faen. Det er så kaldt, men også det er ikke noe som berger, så. Jeg tror at vi holder igjen noen år til. Mm. Men det er gjort ut, for det har jo spredt seg noe enormt, da. Ja, den er helt... Ja, det har gått fort. Ja, for tre år siden så var du ikke her. Jeg fant ikke. Nå er det bare eksplodert. Ja. Plutselig jeg skjønner jeg ikke hvordan den skal få med seg sånn. Nei. Nei, det er merkelig. Da er det jo på store deler av landet allerede. Ja, ja. Men du sa du hadde en elgen, og det er løsundjakt du driver med dere. Ja, det er 90% det jeg driver med, egentlig. Det er det jeg bruker tiden min på. Ja. Reiser rundt og blir invitert på mye jaktlag, og jeg har jo ettersøksavtaler rundt forbi mange. Ja. Og da har du gjerne jakter der også. Ja. Og det, nei, det var vittig gøy. Ja. Og så er det gøy. Ja. Akkurat den har jeg god innkalling på, da. Jeg gjør det. Så, der kan jeg faktisk pipe funksjonen på Garmin. Hva ser du? Hvis det er feil del, så bare trykker jeg, så kommer den rett hjemme. Satan. Så det, men nå er den jo 5 år, så nå, den har gjort det. Ja, det er flaks at du har fått det der. Ja, vi jo sier det. Jeg skjønner ikke hvordan jeg har fått det til, men det er i hvert fall helt unikt. Ja. Og det kan jeg gjøre om det, så lenge jeg har kontroll på Garmin. Ja. Den forsvant jo med en 8-tager nå oppe i Fyrstad i fjor. Mm-hmm. Vi hadde den på kvota, men de rakk jo å skyte de som skjøt. Og da kom han opp på en topp, fikk dekningen på 4,1 kilometer, trykket, så bare følte han sporet tilbake. Damn. Men ikke vel, du kunne ligge rett. Jeg har kjørt rundt og hentet det i bygland før, og det liksom 18 mil en vei da. Det ikke så gøy å kjøre rundt og hente. Nei. Så det... Det vet du. Det gøy. Ja. Og trekkene der har prøvd med det der... Pippinga her, ja. Ja, men det funker ikke. Nei. Det er jo mer musikk eller alarmtone eller hva det er for noe. Men Garmin, da kommer man en gang. Ja. Det ligger han ikke. Jeg har prøvd mye på det trekket med alarmtonen, ja, men det synes stort sett at det bare er låstakta som øker. Det er eneste forskjellen her. Ja, det er irritert, ja. Så blir det for de får videre. Det virker jo sånn. Ja, eller så det går an... Ja, faen, jeg prøvde, skulle tro at det ikke hadde noen støkk elg med det der, men det går ikke når han har stått der i stund. Nei. Hvis den er litt ivrig på forhånd, så går det. Det er som dreveren, ikke vel? Hvis du skal fange en drever, så kommer den i lia her, og så broper du, så er den stille, så begynner den å jage den forbi deg igjen. Ja. Det er jo forferdelig. Det er så jævlig typisk. Det er så utspekulert, vet du. Ja. Det var blandingshund du har på ja. Som elgund. Ja. Ja. Det begynte bare sånn, og så... Jeg kjøpte en, for mora til den er døde, ja. Da den fødte den. Ja. Så jeg hadde den, og den var jo 8-9 år, og den har skutt ganske vel for den døde, for den var 50-50 ja. Av grå og hjert. Ja. Og så tenkte jeg, jeg må få para den, for jeg får ikke sånn en vikk igjen. Nei. Det var helt, mange av de blandingsbikkene er jo for meg veldig gode, da. Ja. Ja. Og så har jeg ikke tid til jaktprøvene på alt, når jeg driver med harebikker og drever og alt. Nei. Og så fikk jeg parren med en jampt, som var sjampen og alt, ja. Så jeg skjønner ikke. Men han ville bare, han ville jo ha en ekstra, ja. Så bare sånn da, så ble det, og det har blitt et veldig bra kull. Ja. Men den fikk livmoderhendelse og døde da, når han fødte de. Ja. Så den er avlet, og da hadde jo drevhånd valgt på samtidig. Ja. Så den tok jo de av. Ja. Så den hadde jo 4 drevhånd på, og 5 elg valgt på. Så det så litt rart ut, ja. Men... Det funket, jeg tok til seg valgt på nå. Ja, det var vittig bra. Ja. Det var jo helt unikt. Ja. Så det... Og nå er det jo 5 elg og... Nei, nå er det jo 5 år og skutt... Jeg bikket vel 70 elg i fjor. Ja. Så det er jo... De brukte veldig mye, da. Ja, ja, ja.
Det jo ja. Det 25% grå da, og så 75% elg. Ja, ja. Jämnt. Så nästa gång också 100% jämnt. Jag ska jag bestämt jag ska ha mycket till och det är jämnt. Alltså det. Det är ingen problem. Det Ja, för 50% grå, det är max. Ja, max. Ja. Jag läste lite för mycket. Nej, men det du har igen för följare då, men jämnt är så snill. Du ja. Hör inte den igår. Nej. Och det är gäller mina, du hör den inte, du har aldrig hört. Nej. Men en grå står igen och bjeffar hela dagen. Mm. Ja, för att det är lite forskjell på det. Jag ser självklart det är uttag i bägge riktningar så det finns ju självklart men sån jo men jämnt över så upplever jag det som att det är mer enklare sån ja. Sån hemmebycke så den grå bycke det jammar ju för hela tiden. Men så är det ju. Ja. Det funkar ju på jakt så det Ja, jag kan få det går inte att ta fram det ja. Dessvärre. Vi måste ta fram det. Det kan vi väl inte. Vi ska begynne å gå inn flagningen etter hvert, Tor Ari, du jo en travel mann, og det står jo kundene begynner å hope seg på kø, for jeg ser at vi kan ikke holde hele dagen, men vi skal ha noen faste punkt på slutten her, før vi runder av helt av, og det ene der, det hvis du skal trekke fram et beste jakttips, hva det? Beste jakttips? Mm. Det var en godt spørsmål. Ring jakt og friluft. Jeg har ikke våpen, så må du ringe jakt og friluft. Nei, men ja. Nei, hvis du er beste jakttips. Kjøp noe du komfortabel med. Bruk, ja. Ikke vær redd for å spørre hvis noen naboen din jakt. Du må jo få mulighet til å jakte. Det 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 handler om. Kom seg ut. Kom seg ut, og ikke benytte anledningen når du kan. Mm. Det lurt. Spør, hvis du har lite jakt og avhengig av for kort, eller, og det det jo mange som så gå inn med en nabo og ikke være redd for bank på døra og spør. Nei. For det veldig mange som har ledig jakt. Mm. Ja, det verste som skjer at du får nei. Ja, det er det verste du kan si. Ja. Mm. Tenkte jeg dørselger, da får du nei hele tiden. Ja. Så de, nei, det litt hyggeligere når en jegger banker på. Ja, det stort sett det. Mm. Du som skal få teste litt her nå, du som jobber med å selge jaktutstyr, Vi har et spørsmål som går på det, altså hvis du skal trekke frem et jaktutstyr som du bestandig, som du veldig god fornøy med, og som stort sett har med deg? Vånd. Nei, det jo to ting jeg alltid med meg da. Det, eller det jo swingbladen, selvfølgelig. Mm. Kniven, riffler jeg jo alltid med. Og så det jo vånd-sekken, som jeg veldig fornøy med. Ja. Det liksom de tre ting da. Ja, det må være med. Så det jo jaktradio da, men det jo så mange ting en må ha med. Jo, det klart. Men det som du jo ekstra glad i, liksom, så ikke det har vært tungt å bytte til en annen. Ja, vånd-sekken, det synes jeg jo uverdærlig da. Ja. Den, ja, det så lettvint å ha riflet på ryggen når du kan vare på den og... yes. Ja, og så i hvert fall når du er ferdig med hundene og sånt og så klatter litt, og faen godt å ha begge innfri. Det en ny verd. Vånsekken nummer 1, hvis jeg tenker unnår riflet. Ja, spesielt nå at det noe med nysekken. Ja, ja. Ja. Men, ja, jeg har solgt den gamle nå, så det bare kjøper nye. Var det noen jaktdrøm da, som du ikke har fått levd ut? Jeg har veldig lyst til å skyte bjørn. Ja. Det har jeg veldig lyst til. Ja. I Norge? Nordisk? Nordisk eller utlandsk? Eller? Jeg kunne godt reise til Kanada, jeg også. Ja. Vi har noen familie i Kanada, men... Mm. Nei, Kanada, eller... Norge hadde vi selvfølgelig vært det gøyeste. Ja. De har vel en i... har de ikke en som er ute og går noen plass, eller? Jo. Nei, Kanada tror jeg liksom det som hadde vært. Ja. Drømmen nå, for å oppleve det. Som hundejakt? Hundejakt, ja. Eller puma hadde vært. Ja, det jo ikke, det ikke helt borte ut, eller? Ja, det liksom, det jo litt av samme nå, men det, de to tingene hadde vært helt unikt. Ja. Det drømmen. Jeg helt enig. Hvis du skal runde av med jakthistorie, har du en på lager som vi kunne dra da? Ja, det var faktisk det en jakt i Birtedalen da, som jeg husker veldig godt. Ja. Mm. Og da, nå har det blitt sånn at jeg har skutt ganske mange elger de siste årene da. Mm. Og det gjør det jo igjen når det hundefører, og når du jeg prøver å ta med meg noen øyne til, men det ikke alltid like lett, og det ikke alle sjanser som er like for alle andre. Nei, nei. Og så da satt vi på jaktmøte på, jeg husker ikke hvordan det var, men det var en søndag. Og da hadde jeg skulle fire fem elg året før Så de ville at jeg skulle roma litt. Og det er jo greit men... Og så tre jakten. Da var det to elgen på korta. Og da var det jo Og da kom jeg opp en topp i los. Og der stod den oksen, sjutager da. Men det var stor og fin. Og jeg vet du, ja, nå står jeg og ser på en flott oks liksom. Så hører du bare på radioen, skyt da. Så da, ja. Og så skjøyte jeg jo da. For da tenkte jeg, må jo bare gjøre det. Det blir for dumt, ikke gjøre det. Og skjøyte den. Og så var det for salt pikka, for det var et dyr til det som ikke jeg hadde sett. Og så begynte jeg å vomme denne elgen. Og så
så hører jeg på radio at det var noen som har sett en piggokse da. Ja. Lenger henne. Og trodde ikke den. Den løper forbi nesten samtlig på jaktlaget. Kommer opp igjen til meg. Stiller seg på 30 meter. Kikker på meg. Uff, da tenkte jeg. Skal jeg gjøre nå da? Så skjøter jeg den her. Så sa jeg på radioen. Jeg vet ikke om jeg tør å si det. Men da har jeg skutt en piggokse. Og da ble det bare stille, vet du. Det var så flaut. Men det var jo... Nei, så det var jo en, det glemmer jeg aldri. Nei, det er jo sånn, det ble jo lille, vet du. Men det var jo fantastisk i jakt. Og det var så, det var i los for begge til hvor gangen lå. Nei, det var så gøy. Ja, altså, alt etter å begynne å slippe forbi elga. Og så får man kanskje tak i de elgene også. Ja. Problemet er at dette er jo liksom, vi omringer jo en ganske stor hei. Ja. Og så er det jo midt på heia selvfølgelig. Ja. Så, jeg brukte ganske mange timer på det ned ja. Så, nei, men det var god det var, de, alle var positive da Men det var liksom, de følte jo at det var Nei, hvorfor måtte du komme til meg? Men det, nei, jeg har vært sånn hele livet Jeg har vært magnet på dyr mange ganger da. Det er jo helt typisk Det er det noen som har det, enden der Det er jo gøy da, men det, du føler du kan bli for mye ja. Så det er sikkert ikke alle som mener en 100% sjanse Men ikke vel, folk har jo forskjellig Ja, og så har du et skyteutgangspunkt som gjør at du kan ta delskudd som ikke alle kan ta da. Ja Det blir jo sånn Det har vært litt viltmagnet når du har vært på drivjakt i Sjekke og litt forskjellig sånn da Ja, det har vært mye for drivjakt og det jo, ja, der må du jo skyte for der løper du jo Du får ikke noe 100% sjanse der Nei. Og du ser jo de som er med der hvis du ikke er vant til det så får du ikke dyr der Nei. Så der må du trene og det er jo en vanvittig tetthet på dyr Ja Det spruter ut mange ganger Så kan du stå en hel dag uten å se noe Men jeg husker første gangen jeg var på drivjakt i Tjekkia Da var jeg 18 år Og da hadde jeg jo lært opp at det var nye og sånn og sånn Og det første Jeg kom på en skikkelig post der Og da hadde jeg guide med meg Og det hadde jeg sikkert første gangen eller et eller annet Og så sto det en gris og jeg så bare Magen mellom to treer Og jeg så stod og ventet og skulle komme ut Og han bare, skyt sin Og når jeg skulle skyte, jeg bare, nei Og da var det liksom, du ble veldig forstyrt Ja Men da ventet jeg, for da var det et helt tog Men han ville at jeg skulle skyte meg en gang Det er jo veldig sånn Det er helt av verden, helt av kultur Ja. Men så har de jo mye mer respekt for vilt etterpå igjen da Det er jo helt merkelig hele greiene Skikkelig sammoni Det må oppleves hvis du ikke opplever Ja, jeg synes det er verdt å ta turen, prøve Nei, men da skal vi si takk for at du tok deg tid til en prat med oss Det var bra, det er en travel hverdag Så ønsker jeg lykke til både på nye skytestevner Og til høsten når den kommer Takk for det, og takk for at jeg fikk bli med. Takk for praten. Ja, takk for praten. Det var altså Tore Harry Halvorsen fra Arendal, en kjent stemme jeg ganske sikker på for mange av Jegerpoddens lyttere som har hatt han på tråden i en eller annen sammenheng, og som kanskje har treffet han på skytestevner og forskjellig. Han er jo mye rundt han også. Så det var noen nye ting å ta med seg der, både fra skjøting og jakterfaringen, så det var en opplevelse å ta en skikkelig prat med, synes jeg. Ja, det var det. Artig kar. Så det, men da skal vi begynne å slippe folk fra Jegerpodden denne runden i hvert fall, også, men før vi runder det helt av, så må vi slagt takk nyankomne Patreons. Det er en gjeng i gangen her også. Det er det, og det er nok noe som jeg liker inn det. Så vi sier tusen hjertelig takk til Bjørn Kleven. Oddvar Johan Kjønsvik. André Narvestad. PJ, og du tok en penge, skal jeg? Ja, tror jeg vet hvem det er. Knut Ivar Målø. Herman Tilley. Joachim Derås Haugen. Tommy Graue. Og Morten Roten. Tusen hjertelig takk til alle dere, og så takk til alle sammen som allerede er med å utgjøre P3-laget. En liten teaser er at vi nå helt de første dagene i juli, så blir det trekking av elgejakt. Blant P3-laget, så da er det to P3-laget som blir trekt ut og får mulighet hvis de vil. Hvis de vil, presiser det, hvis de vil. Det er ikke tvang, men hvis de mot formodning skulle vil, så får de bli med oss på elgejakt noen 2-3 dager til høsten. Så husk å sjekke at abonnementet er aktivt, i hvert fall så at du er sikker på at du er med i trekningen. Yes! Da tror jeg vi ses som bruker det til neste gang. God helg og vi høres! Yes! Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, så
sånn at vi får spredt det glade budskap videre. Vi høres.